Mohamed Keita, du har denne uken kommet tilbake til Stabæk og Nadderud. Hvordan har treningsuka her vært? Den har vært veldig bra. Jeg har bare restituert hele veien med denne fantastiske drikken som jeg, ingen andre puttet inn i avtalen så jeg kunne komme hit. Så treningsuken har vært veldig bra. Ja, for du har kommet tilbake hit på Nadderud. Det vil også si at du er tilbake på Smartfish. Hva betyr dette for deg? Nei, det betyr vel at jeg begynner å score mål igjen litt enda mer i kampene som går fremover ut sesongen nå. Mot slutten av sesongen så er de fleste spillere slitne, så med Smartfish så har jeg overskuddet. Og på søndag får vi se deg tilbake i Stabæk-drakta. Hva kan fansen forvente å se av deg her? Nei, det de kan forvente å se av meg er at vi er et lag, og vi skal vinne sammen som et lag. Det er det de kan forvente av oss på søndag. Det er ikke noe, jeg kan ikke si meg, uten meg. Nei, uten de andre så er det ikke noe meg. Så for meg er jeg opptatt av å tilføre laget det de mangler, så vi kan få mer effektivitet fremover i banen. Hva slags forventninger har du til kampen mot Ålesund? Nei, det blir tett, og vi kommer til å styre mye av banespillet, så det er opp til oss selv hva vi gjør, hvordan utfallet av kampen blir.